Det tid for unboxing. Jeg tenkte vi skulle ta og åpne opp det nye spillet Pokémon Let's Go på Nintendo Switch. Lanserte nå her om dagen, så jeg gleder meg til å teste det. Greia da at hvis du husker Game Boy back in the days, så kom jo Pokémon med Pokémon Blue, Red og Yellow et år etterpå. Og dette jo litt sånn nostalgisk med tanke på at nå har de på en måte lagd en remake av spillet. Og i tillegg så kommer det da på Nintendo Switch. Og det som også veldig kult at for et par år siden så kom jo også Pokémon Go til mobiler, til både Android og iOS, der du kan gå rundt i ordentlig verden, altså i IRL, in real life, og fange Pokémon. Og dette her kan du, altså den kontoen din kan du da linke med telefonen din til Nintendo Switch og overføre Pokémon til dette spillet. Og da kan du også bruke det in-game. Om man kan overføre Pokémon fra spillet og over til mobil jeg faktisk litt usikker på. Men dette her må vi jo bare finne ut av. Det jeg tenkte nå, vi skal ta og åpne opp den her og se hva som inneholder i esken. Her det åpning oppå her. Det første jeg ser, det en form for kabel. Dette her jo da tar vi og ser her. Det en USB til USB-C. Deretter så det da så det spillet. Pikachu-utgaven. Og så har vi, og mer har vi her da. Vi har noen bruksanvisninger. Vi har nå enda mer bruksanvisning. En pokéball. Kul pokéball. Dette her jo den kontrollen vi kan bruke til spillet. I stedet for å bruke Joy-Cons og sånne ting, så kan vi bare bruke denne her. Det en knapp oppe her, og så det en knapp på dette hjulet her da. Å ta på det føles akkurat som å ta på en vanlig Joy-Con til Nintendo Switch, bare at det en liten mini-utgave. Så denne her må vel lades opp, så i hvert fall det. Det i hvert fall det som var i pakken. Nå har dere sett hva som følger med i esken. Dette bare en bitteliten unboxing. Jeg utrolig keen på å prøve å sette i gang dette spillet her. Så vi får se da om det blir noe livestream på Nippon sin Twitch-kanal. Så sjekk ut det også. Vi snakkes folkens. Ha det bra.